Right, I found some badies som keen på chugge litt is. Sånn her, 15 sekunder. Let's go. Kom igjen! Julie, kjapp deg! Jo, prøv! 10 5 sekunder, kom igjen! Bare svelg! Bare svelg! Kom igjen! Du klarer det! Ja, du klarte det! 13 Kom igjen! Hele! Inn! Stopp inn! Inn! 14 og 1 Hvor mange sekunder var det? Ingen sa det der. Let's go! Har du brain freeze, eller? Det var helt jævlig. Åh! Mer is! Hei, tjent!